Så du har testet løypa flere ganger, og du gjorde det i stad. Så hvordan ser føre ut? Sånn som det er i dag, så er det litt vanskelig. Det har kommet litt fin sånn skoddyr ned på snøen i løpet av natta. Og ned på kald snø, så da blir det litt sånn frosa hinne oppå. Men nå skal det bli oppklaring i kveld, og bli litt kaldere. Og når det da kjører opp løypa, så tror jeg det blir tørsende og fine forhold. Hvordan bør man smøre skia på lørdag? Har du noen tips og triks for feste og gli? Nei, så visste det du. Det spørs altså hvor veire. Er det kaldt om natta, så holder snøen seg kaldt til langt på dag. Og da er det enkelt å smøre, men hvis jeg skulle gått selv, så hadde jeg kommet til å lagt på grunnvoks. En litt hard voks oppå for å dekke grunnvoksen. Og så tippet jeg, hvis veiprognosen går inn, at du ligger på sånn fiolett ekstra variant av tørrvoks. Og så har du noen mildere vokser du kan. Hvis det blir litt mildere, vi tror, så må den bare gå et knepp mildere. Du har rød ekstra, du har en som heter rossa, og ja, det er mange galt. En vet etterpå hva en skulle gjort. Hva er det viktigste man må tenke på når man skal smøre skia sine før et så langt renn? Nei, du må nå prøve også å få til bra gli, for det er mye glistrekninger oppe på fjellet, og hvis du har trådski, så blir det tungt. Det er et langt løp og mye jobbing, så jeg gikk over i går. Jeg hadde veldig gode ski hele veien, men jeg er jo en gammel mann, så jeg ble noe sleten etterpå. Nei, jeg må ha godt feste så jeg får gå og slappe av, og så må jeg prøve å ha best mulig gli. Og så er det meldt litt nedbør senere i dag. Hvordan kommer det til å påvirke forholdet? Altså, hvis det blir så lite så de melder, og det stopper når de melder, så vil det forsvinne når løypemaskinen kommer og kjører fresen. Da vil det blande seg med det gamle, og det eneste at det kan bli, hvis det blir vind på fjellet, at det kan bli litt drevsnø inn i sporet, kanskje på Raufjellet, det kan skje. Men når det er fresa, så jeg vil tro det at det forsvinner i gamle snø, så at det ikke blir noe problem. Du har vunnet rennet tre ganger. Hvordan tror du smøreproduktene har utviklet seg siden den gangen? Jeg tror jeg hadde den smørningen i kufferten i 83 da jeg vann første gangen, som jeg kanskje kommer til å bruke på lørdag. Det er gamle, gode produkter, og de holder stand fremdeles. Hvordan er det ansvaret for å smøre ski til et såpass stort renn som Birkebeinerrenn? Ja, en bør ha på seg piggsko så han kan springe fort hvis han bommer. Det er altså ansvar. En er ikke trollmann. Vi gjør noe absolutt det vi kan for at folk skal få en god opplevelse. Og så er det lov å bruke hodet selv også. En kan ikke fortelle absolutt alt. En må bruke sunn fornuft, så går det som regel bra. Hvor viktig er det for dere i Rode å være samarbeidspartner med Birken? Ja, det er noe veldig viktig. Det er en stor del av disse som driver og trener, så går Birken. Det er noe årets høydepunkt. Og det er noe veldig viktig for oss at folk får en god opplevelse på Rode. Og den sjansen den er veldig stor. Hvis at, vi er avhengige av værmeldingen, og hvis de stemmer, så skal folk få bra ski. Men hvis veire bommer, jeg har vært med på at veireprofeten har bommet, da er ikke noe særlig for oss. Hvor kan Birkebeinerne møte dere i Rode, og hva slags hjelp kan de få av dere? Ja, du ser nå, her er nå satt opp en god del bord, og vi blir nå her til å gi så gode råd som vi greier. Og bistå så langt som vi kan. Vi vinner ikke over oss med rydde til 5000. De må gjøre mestedelen selv. Men vi skal hjelpe til så godt som vi kan, og jeg håper det går bra. Tusen takk.